Dette er del 6 i en serie digitale fortellinger om kvinner fra Ryfylke i anledning stemmerettsjubileet 2013. Martha Larsen ble født i Utstøve på Kvitsøy i 1876. Hun var nummer 7 i en søskenflokk på 8. Som de fleste Kvitsøy-byer var faren Sivert Larsen knyttet til sjøen. 22 år gammel ble han los, og litt senere kjøpte han seg inn som skipspartner. Året før Martha ble født, døde bror hennes, Severin Marcelius. Ikke nok med det, når hun var 11 år gammel hadde også 3 av søstrene og faren hennes dødd. Det må ha tatt på å miste så mye familie i barndomsåret. De neste årene bodde hun i lag med moro, og det gjorde også de 3 søstrene som var igjen frem til de ble voksne. Etter at Martha hadde konfirmert seg, utdannet seg til lærer. Hun var ikke alene med å få god utdannelse. Kaja, som var eldstesøsteren hennes, hadde også utdannet seg til lærer. Søsteren Petra startet syforening i Stavanger, mens den yngste søsteren, Severine, gifta seg med tolloppsynsmann Hans Jørgensen. Når Martha var 23 år, i 1899, begynte hun som lærerinne på Kvitsøy. Da var det bare 4 år siden hun hadde begynt å ansette en lærerinne fast på skolen. I 1858 ble det ansett en utdannet mannlig lærer på øya, og noen år senere stod det også ferdig et skolehus på haugen Liavoddel. Det var i 1841 Kvitsøy ble et eget skoledistrikt, så de første årene var det omgangsskole med lærere uten noe formell utdanning. Etter hvert ble det for mye for en lærer å ha alle elevene på Kvitsøy. At en kunne begynne å ansette kvinner, var et resultat av skoleloven av 1860, som gjaldt for landsbygda. Her stod det at kvinner kunne bli ansatt som hjelpelærer i de skolekrinsene hvor det var behov for mer enn en lærer. Når Martha kom, ble det mer stabilt for elevene, for før hun hadde det blitt skiftet lærerinne omtrent hvert år. Men Martha ble varende lenge. Ikke bare det, i 1918 fikk det også en mannlig lærer, Anton Kandahl, som ble varende i 27 år. Før han hadde de mannlige lærerne vært i ca. 4 år hver før de sluttet. Martha ble faktisk varende helt til 1940. Hun var kjent som en streng, men rettferdig lærerinne. En dyktig og myndig kvinne som har preget Kvitsøybyen gjennom mange generasjoner. Det ble fortsatt fortalt historier om i dag. Et eksempel på at det ble husket, er at huset hun bodde i ble kallet Martha Larsen-huset i dag. Dette var det huset hun vokste opp i, og her bodde hun og søsteren Kaja i hver sin ende til søsteren døde i 1946. Etter dette bodde hun alene til hun døde i 1968, da var hun blitt 97 år gammel.